Hallo sammen, Matboksen her. Velkommen tilbake til Forerunner. Nå skal vi spille 1, 2 and Stay Out. Tommy, du sa det feil. Hva sa jeg for noe? For Honor. Ja, nå skal vi spille For Honor. I once had honor, but now I don't. Så ok, la oss prøve. Ja. Det fem breakables, fem C-ting. Let us do this. Ok, da må vi prøve på det. Er du stokk redd her? Ja, men det er Fant du det? Ja. Det sto over de der skillsene. Ja, du kunne sagt det litt før da. Ja, men det, jeg trodde du visste hvor den var. Spørre. Nei. Det sto ikke redd her. The Iron Legion is the greatest among them. Jeg ser svart. But in Asheville, the Iron Legion is about to... Det var en kul skallehatt. Åh. Oh. Skikkelig edgy. Er det Reaper? Needed an army. Ja. Ja. Cross Og det hadde vært gøy hvis den hoppet der og gjorde det. Ja, og bare med sverd i stedet for. Ja. Det var kult, da. Det var kult om Overwatch hadde hatt en story mode også, som man kunne ja. Hatt co-op på. Jeg håper de lager det en gang. Jeg tror ikke det. Open the gate! You never know. The more you never know. Good luck! Oi, det skjer ting. Nå er jeg oransje nå. Nå er vi orange. Skal vi kjøres med de blå nå? Oh shit, det skal vi jo. Jagge meg. Oh shit. Ikke ta meg, jeg får vinglete til å... Ok, var det ikke en stor jeg tror den døde. Hva dette for noe? Det noe hvitt på bakken her. Vent da, use 2 to use. Hold P to drop. Var dette healing ting eller noe? Åh, se! Jeg tror jeg healer folk, eller noe, som i denne barrieren her. Ja! Jeg tror det! Eller er det noe annet? Men det ser ikke ut som healing. Eller er det barriere, eller noe? Kanskje beskyttende barriere? Jeg må si at jeg ikke helt forstår hva det er. Au! Oi, shit! Jeg gikk rett inn i blå territoriet, Marte. Uten... Jeg føler... Du! Ser du noe veldig gult og noe veldig blått, så er det meg som er liksom... Jeg ser deg. Som alle de andre. Jeg tenkte ikke på det, jeg bare løp rett frem, jeg. Au. Men skjønner ikke helt, hvordan er den der healing-greia vi fungerer? Er det sånn en passiv skill, eller? Trykker på en. Ja! Hvis jeg trykker på en, så healer jeg meg selv, men jeg må stå helt stille da, tydeligvis. Åh! Jeg fant ut, jeg da. Og så har den kul da. Det er kult, da. Den andre skillen er passiv. Jeg bare slår det, jeg ser ikke hvem som er med en gang, jeg. Åh, vet du hva som var skikkelig satisfying her? Å kunne brukt Hurricane Spin fra Wind Waker, det var skikkelig fett. Åh ja, jeg tenkte på det samme i sted, faktisk. Gjorde du? Ja. Ok, jeg fikk det. Åh nei, det to blå mot meg! Ah! Ok, dette går bra. Du har fire mot meg, ikke klag. Er det? Store? Åh nei. Jeg føler at det har vært store, liksom. Du vil ta det små, ja. Au. Ja, det kom en stor innimellom, jeg skjønner. Det veldig satisfying, da. Det som et litt mer realistisk Hyrule Warriors, på en måte. Ja. Du skjønner? Ok, jeg tror jeg skal heale meg selv litt snart, ja. Eller jeg kan vente litt. Jeg vet ikke helt hvor mye han healer, egentlig. Det er en sånn der, ser du der, det er en sånn hvit på bakken. Jeg vet ikke helt hva den der gjør. Hvis du trykker på den knappen det står. To. Jeg vet ikke helt hva den gjør. Er det sånn beskyttende barriere eller noe? Men den hiler ikke, så jeg forstår ikke hva det er. I don't have any idea what it is. Ok, jeg healer meg selv da. Så det er gøy til å gjøre. Au! Kom dere vekk fra meg. Skal vi se hva som er inne her? Å, krukker, Marte! Breakables! Vent! Jeg kommer! Au! Hva? Det går sikkert fint om jeg plukker dem opp. Du kommer opp på skjermen dine, gjør du ikke det? Nei, det gjør ikke det.
Ah, jeg skjønner. Så du plukket opp selv da. Vet du hva, på her har jeg ikke vært. Det er sikkert noen breakables eller noe her da. Eller sånn man kan se på eller noe. Jeg tror det er hippieskallen. Åh, det er slemme. Jeg skulle hit, ja. Da, så, jeg skulle hit, faktisk. Da, så, er det deg, Marte? Ja. Ok. Åh, det er krukler da. Åh, han var stor. Jeg trodde ikke han var det med en gang. Au, ok. Jeg skal drepe han her. Au, så han var rask. Han har to ekser. Shit, ok. Jeg må løpe litt vekk på healet. Sånn, jeg kan hjelpe deg nå. Det er veldig kjekt å ha healing, ass. Jeg må heale, ja. Ja. Ok, det er sikkert breakables. Var det der? Hva det? Åh, det er oppe der? Ja. Det er så kult ut, i hvert fall. Åh, kan du skyte piler? Gjør det, Marte. Jeg vet ikke hvordan jeg gjør det. Prøv å slå på den. Ok, Trykk på to. Vent da. Det er billig en tag. Vi får se om du finner ut. Vi prøver å hjelpe deg her. Det er billig en han. Men hvis jeg kommer... Jeg må ta den garrison. What? Jeg skjønner ingenting, jeg. Det er billig en han der. Men... Nå er han her. Vet du hva? Jeg forstår ikke jeg hopper ned, ja. Nei, det gikk ikke det. Jeg må klatre ned, da. Jeg forstår virkelig ikke hva den der er til. Hvis ikke går den og putter vekk sverdet sitt på en eller annen måte, da. Da må du ha gitt oss en tutorial, da. Ja. Nei, men ikke sikkert. Men vi må capture noen zoner, ser du det som. Ja, jeg vet hvor vi skal. Åja, vi skal helt bort dit. Da er jeg helt i feil retning. Vi skal opp dit. Hvor er du, Martha? Er du langt unna meg? Jeg vet ikke. Bare kjeftet litt folk. Jeg ser breakables, og så ser jeg en sånn... En sånn. Hvor? Jeg fant også en sånn der øye. Fant jeg en til breakable. Det er tre. Man får noe stil, altså. Det er sikkert bra. Hvordan dodger man? Åja, det er sånn, ja. Nei, ok, jeg må huske å dodge. Vent litt den. Jeg tror det er lettere for meg å dodge enn å blokkere, faktisk, når det er mange grupper. I hvert fall ofte. Dodge i riktig retning, da. Ok, det var ikke noe bak her, var det det? Det ser ikke sånn ut. Jeg aner ikke, er det deg? Nei. Jeg aner ikke hvor du er da, Marte. Men jeg går inn her, jeg. Jeg er inne i zonen. Du vet hvor du skal, ikke sant? Det er to steder vi skal, så jeg fant deg. Ja. Den kom ikke til help. Takk. Er det deg? Ja. Ikke slå meg, da. Nei, da. Bare litt igjen. Åh, okay. Breakables! De grønne er de på laget vårt. Er det både grønn og blå her? Eller er de på laget vårt? De er på laget vårt, tror jeg. For de gjør meg ikke noe. Det er så forvirrende, for jeg tenker liksom at de er både grønne og blå, og så gule. Men det er vel det grønne på laget vårt, da. Det her kan vi drepe, ikke sant? Martin, det der er slemme! Det var jeg faktisk. Det så ut som du bare løp forbi dem, og så skulle de ta deg, liksom. Åh, jeg løpte forbi dem i sted. Åh, ja. Så gøy. Jeg mangler bare én breakable. Hvor kan den være? Jeg mangler flere. Men. Men jeg forstår ikke helt hva den der er. Men det virker som du kan bruke den til å skyte den. Med, da. Ja, men... Jeg forstår ikke hvordan jeg aktiverer den. Jeg tror jeg bare klatrer opp der senere. Det kan være et selvmordsforsøk, men... Vi prøver. Det tar det senere. Run away! Killing a hero with a heavy blow will unlock an execution. Ok. Da vet vi det for sikkert. Åh, vi må inn her. Au. Slemme disse her. Ok. Jeg skal hjelpe deg, Marte. Ja, please du. Siden jeg er sånn good Samaritan. Oi, shit!
Ja, execution! Åh, det var deilig. Det var skikkelig digg. Jeg slo ned hodet hans. Nice. Nå skal vi ned hit. Ok, da har vi tatt alle basene. Åh, de siste breakables. De skal jeg ha. Åh, det var godt du sa det. Sånn, du var bak her. Gjorde du det? Hva er det for noe bak her? Jeg mangler en, men ja. Det er sikkert noe sånn der... Jeg synes det er vanskelig å finne de øyegreiene, ja. Ok, der tror jeg dør hvis jeg hopper den, så jeg gjør ikke det. Da løper jeg ned igjen. Zone attack? Vent. Ok. Der er også bildet en hand, men jeg forstår ikke hva det vil si. Vent, hva er dette? Katapult? Call a catapult strike, du vet eller annet. Vent da. Nei, jeg forstår ikke, altså. Hvordan det fungerer, det irriterer meg. Nå driter jeg det. Jeg får gå ned, da. Hvis jeg finner trappa igjen. Nei, varmt. Jeg har to katapultting. Hva er det de vil gjøre? Jeg trykker på to. Åh! Åh! Er disse her slemme, Marte? Eller de snille? Hvem? De som er her. Eller er det noe blå der? Ok. Jeg skyter en katapult! Se her! Se nå! Nå blir de blå treffet med katapult. Åh, så kult! Ja. Jeg plukket opp sånn... power-up, skjønner du? Oi, det var ganske kult, egentlig. Ok, rull vekk. Åh! Oi! Nå kom det cutscene. Stopp! Stopp! Det ser ut som en nebb. Og da nebbi. Så lite som nebb. Hun hørtes tysk ut, eller noe sånt? Nå må vi drepe en jente, Marte. Jeg skal bare drepe en jente først. Hvordan føler du å drepe en jente da? Det er akkurat det samme for min dag. Au, det er noen som slår meg. I don't like it. Au, slutt å stabbe meg. Hvordan våger du? Au! Du, det er brutal! Du kan ta sånn spin attack hvis du trykker på... begge knappene samtidig. Oi, shit, jeg må løpe vekk, jeg må hyle. For det har jeg ikke finnet ut for lenge siden. Har du det? Ja. Oi, jeg drepte den, det var skikkelig digg da. Åh, jass. Jeg tror det var jeg som tok mest liv av henne, men... Ok. Også, jeg presser på foten hans da. Eller det er kanskje ikke meg. Jeg kan ikke huske at jeg hadde den. Åh, deilig. Gjør litt mer. Han vil ikke. Åh, det minner meg om han der fyren fra Zelda som med den stygge ballen. What? Du vet han der på Force Wars som driver og kaster den der ball-chainen rundt kring. Åja, stemmer. Ballemannen. Mannen med ballene. Åh, brother. Åh, han blir med oss. Yay. Brother from another color. Han var grønn, vi var orange. Collectibles, rewards, earned, nice. Ok, jeg fant alle breakables, jeg fant bare en observables. Jeg fant null observables. Åh, jeg levelet. Jeg fikk feet bloodlust og vann. Eller sharpened blade. Oh my god. Og fresh wound. Jeg vet ikke helt hva alt det der gjør. Åh, herregud, hvor mye jeg levelet opp da. Det er forskjellige skills da. Åh, så masse rewards. Fast recovery, regain stamina at moderate rate when resting. Reduce damage take by 5%. Vet du hva, den tror jeg må ha på. Det tar så mye damage, føler jeg. Det var digg da. Det var skikkelig digg. Yeah. For en fin vulkan. The warden, I think, had reservations about some of our methods. Kjempefin vulkan. Jeg vet hva du prater om. Det var en vulkan. Åja, der ja. Nå ser jeg den. Ok, folkens. Takk for at du så på denne videoen. Og for honor. Hvis du likte videoen, gi meg en like. Kommenter den for dem som venner åpner kanalen min. Så ser vi dere i neste video.
Ha det bra. Få Anna. Takk.